Hei, Trond fra Skadebutikken. Dette her Slugmaster, som et svenskt produkt. Produsert i Sverige og funnet opp av en smart svenske, og den her plukker du og dreper du sniler med, da den frykta mordersnilen. Veldig enkelt, da kan man bare gå, hvis dere følger meg her. Da man ute og spankulerer og ser bare det myldrer av sniler. Og da har man da denne her, som man da plukker med. Ta gjerne med en bøtte med salt i eller et eller annet, og ta de oppi. Så kan man plukke flere og flere. Bare ta de her. Det som her sånn, det skarpe, på en måte, spiker. Det rett og slett spiker. Man kan også bruke og gre skjegget med. Det skal du ikke bruke. I hvert fall ikke etter å ha tatt med sniler, for da blir litt klissete. Så det også viktig da. Det jo å gjøre med deg etter å ha plukket mange sniler. Men etter å ha plukket de, så har du da dette her. Det da en knapp. Da trykker man på den. Og det som skjer da, den smarte patenterte løsningen her, så går da den ut, og snilene slipper taket etter å ha plukket de. Da good to go. Da kan du gå og plukke igjen. Her kan du plukke mange sniler på kvelden. Kose deg med det. Ta den der. Så gjør du den rein. Setter den tilbake i hylla og bruker den. Slugmaster. Svenskt. Veldig bra.